Hallo, hallo, denne Dixio, og velkommen tilbake til... Og Trine! Åja, hei! Ja. Velkommen tilbake. Velkommen tilbake til Minecraft. Du, jeg fikk et spørsmål her om dagen. Ja? Du, Tria, hva for noe språk snakker av Dixio egentlig? Hei! Så sa jeg at han snakker norsk, han snakker bare litt rart, fordi at han er fra Karmøy, men det er ikke hans feil. Hei! Så, men jeg har forklart det, så da vet alle andre da, du snakker norsk. Jeg snakker ikke rart, vel? men du, vet ikke, jeg... Snakker like rart som meg. Vet ikke, jeg skal finne ut av. Nei. Hvor det var du gjemte deg når du så meg her i forrige episode? Jo, det skal gå jeg... Vekk. Nei, det er mitt oppdrag i løpet av denne episoden. Gå vekk! Nei. Der er et eller annet muffins her inne. Gå vekk! Jeg får ikke lov til å være mancaven din. Har du invisible potion? Nei. Så hvis jeg slår deg i hele nå, så detter det ikke en invisible potion ut av deg? Nei. Ok, bak her da. Nei. Driver du og grif? Gå vekk! Aha! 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 Du... Oi. Du lurer ikke meg, altså. Din snik, så du står og gjemmer deg bak maleriene, du, ja. Ja, okay, du, hvis det er det du tror, så er det greit. Det du skal ha gjort er at du skal ha et bilde av et eller annet fjes eller noe sånt, og så skjærer du et hål til øynene. Så står du og ser ut der. Ja, det var ikke der jeg stod, men det er greit. Du skal få lov til å tro det. Der, den var din redstone du drikker av å gå med. Hei, har du tatt tingene mine? Nei, ta og plukk det opp, jeg vil ikke ha det. Men hvis det ikke var der du så meg fra... Jo, det var det. Du lurer ikke meg, altså. Nei, ok. Keep telling yourself that. Ok, skal vi se. Var det så langt å gå, da? Bjørn? Hæ? Hæ? Hvor er du? Jeg satt meg litt fast her, for jeg hadde vist aktivert noe, så jeg måtte deaktivere her. Åh! Oh. Mhm. Åh! Gud! Nei! Det er deg! Åh, oh, Gud! Du skulle ikke drepe meg! For en lyd! Åh, oh, Gud! Jeg ante ikke at det var deg en gang. Jeg tenkte ikke på at det kunne være deg. Oi, oi, oi. Sorry. Nå har jeg drept deg to ganger nå. Ja, takk. Dette ble en fin start. Ja, kjempebra. Hvorfor? Du driver og grifer og sånt, da. Nei. Oi, jeg hadde ikke så det viktigste, så nå er det greit. Du! Hæ? Det dukket opp en endelig drage bar. Nei! Er det en drage her? Å nei! Å nei! Å nei, hva skal vi nå gjøre? Ja, ikke sant. Åh, jeg klarer ikke å fly. Ok, det var en dårlig idé. Ja, det var det. Den er fortsatt der. Ok. Åh, jeg hørte en edderkopp i en eller annen plass. Ok, ligger tingene mine der ennå, eller? Jeg tror det. Dette her var en fin og trevelig krok. Hei, hvorfor? Hei, jeg vil ha den. Jeg har mistet nøkkelen min. Om du har pickaxen min, få pickaxen min! Hvor er du hen? Oi, jeg så et navn. Om du er nede i caven min igjen? Nei. Jeg er i kosekroken min. Hei, hvorfor er det en knapp på døra her? Du er her inne, du. Hei. Her kommer det en gris. Ja, ja. Ja, jeg kommer snart inn i caven, jeg går. Ja, hva synes du om stolen min? Æsj! Æsj! Få det vekk!
flere som kan ta seg. Nei, nei, nei. Ok, ok. Det er greit, jeg kan flytte ut herfra. Nei, ok. Ja. Du husker hvordan det gikk forrige gang, ikke sant? Ja. Du, jeg kommer ikke ut, jeg. Nei, du... Og ulikt deg, så har ikke jeg tenkt til å være ufin og bryte meg ut. Du får ikke gå ut før du har gitt meg pickaxen min. Pickaxen din? Der var det vel ikke... Åh, der var det. Sånn, vær så god. Du! Sånn, ut! Ha deg vekk! Ha deg vekk, ditt spøkels. Og så, her, hei, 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 her. Hvor nøkkelen min ble tatt? Ja, ja. Her, ta den dumme knappen din. Nei, vent, få han! Sånn at du ikke kommer inn igjen. Nei, please, kan jeg få han? Ja, men, ok, greit. Hei, du har maten min. Få maten min. Jeg hadde masse steak. Wow. Få maten min. Du, jeg skal stå og låse det jeg kan her. Sånn. Jeg tar det stygge blokken dine. Åh, maten min. Fire? Jeg hadde mer enn fire! Åpne! Greit. Sånn da. Jeg hadde mer enn det, jo. Ja, nå får du holde. Ja, ok da. Ja, så... 8 minutter ut i episoden, ish. Og jeg regner ikke kom til gang, jeg. Jeg må jo rydde opp igjen etter deg, Anna. Det jeg tenkte jeg skulle gjøre var å flytte alle hønser inn i... inn i hønsehuset. Og da trenger jeg seeds, er det ikke sånn? Jo. Det er vel sånn. Jeg tror det, skjønner du. Skal vi kjøre der, og så er det deg her. Kom da, ja, kom. Kom. Ok, det er en Gerald som sitter fast inne i et gjerde, tydeligvis. Eller en sånn wall. Hvor er det hønseblitter? Det var mer enn dette. Det er sikkert en av de tingene som skjedde forrige gang. Ja, jeg vet ikke. Jeg fikk jo 4 stykker fra et egg i forrige episode. Hmm. Hva stemmer det? Ja, og så må jeg på en eller annen rar måte få deg inn her. Sånn, kom. Ja, kom. Er ikke det? Det funker. Ok, jeg tror jeg skal begynne å hive egg og her inn egg i stedet for. Du, nå er det faktisk natt da. Ja. Kan vi sove? Det har vi ikke gjort på lenge nå. Jo, ok. Skal vi se. Hva er det seng var som var mi? Den til høyre. Mi seng. Jeg husker ikke. Men du og jeg kan da dele, men hallo! Du får sove der inn alene. Jeg skal i caven min og sove der. Ja. I go in cave and make square stone. Sånn. Men nå er jo nøkkelen på utsiden. Det var ikke så lur den der kodelåstingen min der likevel. Å nei! Sånn. Da kan jeg sove. Er du i senga nå da? Du må legge deg da. Jeg ligger jeg nå. Ja, men jeg har jo ligget lenge. Du er så treig. Sånn. Natta. Sånn. Sånn. Ok. Ja, så som jeg sa i forrige episode, folkens, jeg trenger litt sånn tips og triks på hva jeg skal bygge nede i caven her. Jeg tenkte i hvert fall å ha en bastu her. Du får forresten ikke til å ha kaktus som teppe, altså. Jo da. Nei, for du får ikke ta 2 kaktuser ved siden av hverandre. Jo. Hva er det du gjør? Du tok nøkkelen min. Nei. Din snik, altså. Ok, men ja. Hva er det nå? Åh, Gud. Hva som skjer? Jeg blir redd, ass. Hva var det da? Dette zombien igjen. Åja. Ja, nei, går bra. Jeg har full kontroll. Altid hatt. Ja. Ok. Du hørte skeptisk ut.
Ja. Få nøkkelen min. Ja, ok. Få de der også, da. Min nøkkel. Der. Sånn. Så gå inn i jentehuset ditt. Så grumpy, altså. Ja. Ok. Sånn sur, gammel gubbe. Ja. Ja. Du er enig, faktisk. Ja, faktisk ganske sur og gammel. Skal vi se... Oi, sånn! Hopp! Sprengte jentehuset nå? Nei. Sengen ditt mangler eller er blokkert. Det var typisk, da jeg skulle akkurat til å sette ned. Jeg måtte se hva som skjedde. Gå vekk. Sjo! Gå vekk, sier jeg. Ja, men senga, de står jo her. Åja, men jeg har ikke lagt meg ned nå, vet du. Det er det som jeg gjør. Er ikke det typisk, sier jeg bare. Se, sånn går det noen dager. Eller hva? Ja. Hvor er du hen, da? Bare enig, du. Nei, jeg må nå løpe, da. Jeg er der snart. Det går ikke så fort. Nå blir det ikke så bra, eller? Ja, nå... Skvette bare, jeg hører en gris, jeg nå. Må du fort ta deg? Ja. Det kommer ilene over taket. Hoi! Jeg så at du var der! Gå vekk! Du går for fort til å være en creepy. Åja, gjør jeg det. Du har kuttet. Ja, men åååå! Filleren! Jeg skal liksom skremme deg, jeg da. Det er det som er planen her, men det går jo ikke det. Nei. Jeg vet ikke hva jeg skal finne på! Ah, jeg er sånn... Jeg har sånn der... jernteppe på hva jeg skal finne på, jeg, i dag. Hvor ble du av? Nei, oi! Om du ble det ned og opp. Hæ? Nei, det er ikke det. Jeg har blitt med en edderkopp. Ja. Hvorfor du senger de oppå der, da? Nei, for jeg har ikke plass i ryggsekken min. Så kan ikke du ta et eller annet ubrukelig? Nei. Kan du få... så kan du... Hallo, ta, vi går, da. Du får ta det selv. Det er ikke mitt rot. Hvorfor? Du, tar med så floating trees. Hva er det du holder på med? Nei, jeg driver og sprenger området, da. Har du noen spørsmål om det, kanskje? Au, jeg bommet vann. Au. Uff. Ok. Men ja, jeg skal lage meg en diamond pickaxe, jeg. Det skal jeg. Hvor om jeg lager diamonds hen? Du vet hva som skjer hvis du går rundt med det, ikke sant? Hæ? Det er så håpløst hver gang du skal gå rundt med det. Hvor om jeg lager diamonds hen? Nei, ikke rør. Hvorfor ikke? Nei, du mister den bare, eller så hopper du ut i lava, eller så er et eller annet annet her. Nei, hvorfor tror du det? Tror? Ja, hvorfor vet du det? Jeg kjenner deg så godt, vet du, Bjørn. Vi får sånn. Haha. It's mine. My own. Hvor er du? Du fant diamanten, gjorde du ikke det? Ja. Gå rundt med den der, og det diger glis litt, da. Gå vekk! Gå vekk! Jeg kom på besøk! Nei, det gjør du ikke. Gå vekk! Jeg har en plan. Nei, jeg mener... Jeg skal ned i caven og jobbe videre, jeg. Work, work. Work, work! Work, work, alle sammen. Job's done! Ok. Ok, Du har glemt det, du. Hæ? Chicken talk. Nei, chicken talk, ja. Skal vi se... Nei, chicken talk, ja. Jeg er konsentrert. Work, work. work. Nei, skal vi se. Jo. Nei. Det må jo funke. Nei, skal vi se. Så gutter har ikke tilgang hos deg, altså?
Nei. Nei. Så det er derfor du går rundt og heter Girly? Hallo? Hallo? Jeg heter Girly! Du ser ut som Steve, da. Girly! Vi er på besøk! Du, det der er kardinalsyn. Hvem er det du snakker til, da? Dei? Når jeg er nede i caven og jobber, jeg. Nei, det er du ikke. Au. Ja, nettopp. Avslørt, vet du. Slår, og så sier du au. Jeg er ikke meg, altså. Nå har vi det. Gå vekk. Jeg skal ikke gjemme ikke før jeg har kommet meg inn til deg, jeg. Sånn. Ja da, gå ut og vær med. Jeg heter Trea. Jeg skal bygge jentehus. Du får ikke komme inn. Gå vekk. Jeg var slain by Trea. Nei, vi må bli litt seriøse, Bjørn. Nei, men... vi må bli litt seriøse. Gå vekk! Kan jeg få tingene mine nå? Kan jeg få tingene mine? Se her da! Se hva jeg fant. Nei, det er min! Min! Vent litt. Men det er jo litt dumt at jeg ikke ser meg som Trea nå da. Egentlig. Ja, men det gjør jeg. Ja. Catch me... Oi, vet du. Catch me if you can! Ja, ok. Hei, ikke stikk av med tingene mine, du. Kom her. Kom her! Få tingene mine! Verdens mest plagsomme Minecraft-figur! Kom her! Hvor ble du av? Det her, ja. Ok, jeg gir opp. Jeg er verre enn myggen, jeg vet det. Du vet sånn mygg og sånn, sant? Ja, jeg er verre enn det. Det er veldig plagsomt. Ja, du er verre enn deg akkurat nå. Ja, men det har jo stadfest allerede. Vær så god, ta et sverd. Ja, kan jeg få maten min og nøkkelen min og masse... Nei, maten din har du noe spist opp da. Nei, hallo! Det er greit, jeg spiser mye altså, men så mye spiser jeg ikke. Sånn. Da har du fått halvparten av det jeg har. Du, ja, men du kan jo det kan jo umulig være halvparten din når jeg hadde 8. Du. Og så kan du få den. Du, Mr. Trea. Mister? Betyr det at jeg er en av gutta, eller? Nei. Nei. Filler. Sånn. Hei, og her, ta den der ekle blokken din. Sånn. Du, hallo, den der da? Ja, den. Jeg vil ikke ha den. Jo, jeg vil ha den. Jeg vil ha den likevel. Få den. Det er for sent. Ok, da ble det nok en rotet episode fra Adexio og Trea. Så, det er ikke min feil, bare for å ha sagt det. Ja. Var dialekten lik din, eller? Nei, det var den ikke. Gå vekk! Gå vekk! Gå vekk! Ok, ikke glem å trykke like, folkens. Ikke glem å abonner på kanalen. Det er ingen som kan like det her, vel? og så skal vi prøve å fokusere til neste episode med, så det... Det er flott. Gå vekk, du selv! Det er du som er på mitt område. Jeg har gått vekk fra din plass, jeg. Nå skal du få klare det, tenker jeg. Ok, vi ses i neste episode, folkens. Ta-ta. Gå vekk! Gå vekk!